Hvert år har vi i Cappelen Damm en rekke skjønnlitterære debutanter. Og det er en helt spesiell ting å være den aller første gangen du kommer ut med en bok. Og da har vi i dag valgt en av dem, en av de mange debutantene her på Cappelen Damm, som altså blir kastet inn i løvens hule for aller første gang. Og hun er bare 25 år. Og da jeg spurte, jøss, er du bare 25 år? Det var jo utrolig ungt. Det syns ikke hun. Og det var all på tide å debutere. Så ta godt imot Frida Andersen. Velkommen. Jo, takk. Ja, hvordan er det da å debutere? Nei, jeg prøver ikke å tenke så veldig mye på det, egentlig. Nei. Det er jo det største som har skjedd, men det er jo mest ubehagelig, er det lov å si. Ja, hvorfor er det ubehagelig, da? Nei, man har jo på en måte liksom tømt alle disse følelsene. Sånn, hvis man har villet bli forfatter lenge, da, så har man jo sittet med veldig mange ting som jeg føler bare er nå. Vær så god, alle sammen, les alt jeg har tenkt til siste, da. Veldig lange 25 årene. Ja, og hvordan har det liksom vært i forventning foreløpig? Eller er det liksom sånn det bare forsvant, eller er det deilig? Det er jo deilig. Man har jo jobba med det lenge, og trodde vel kanskje egentlig ikke på det før den var ute. Da må du fortelle litt om hva slags bok dette er, til folk. Ja, det er jo det er en roman om hva skal jeg si? Hvordan det å være i en sånn konstant runddans av det å føle at man ikke strekker til, men samtidig så er man veldig mye sint fordi man føler at folk forventer for mye av deg. Som er en hard balanse. Så hovedpersonen min, hun sliter jo mest med venner og familie. Det er det hun syns er vanskelig. Fordi alle har jo lært hun om kjærlighet, for det er jo det eneste man ser på film og leser i bøker og sånne ting. Men hvor er reglene for vennskap og bekjent og familie og sånn? Ja, tittelen, kan ikke du si den, fordi det lærer vi på kurs at vi burde si ofte. Så hvorfor har du valgt å si hva den er? Ingen brå bevegelser. Den handler vel mest om det å ikke være så mye. Og ikke spesielt altså, liksom kvinne, da. Så lærte hvert fall jeg veldig sånn at ja, du må ikke være så masete og så høylytt og være så mye og roe deg ned. Og hovedpersonen hun er jo, bor bare veldig mye oppe i sitt eget hode, fordi hun er redd for å være for mye og redd for å være til bry og redd for å skremme folk bort og redd for å være seg sjæl, da. Ja, kan man si at dette, som mange bøker gjør, men det handler om å jakte på kjærligheten og så føle seg utilstrekkelig, er det? Ja. Jeg vil jo heller si at den handler om det å jakte på kjærligheten for seg selv. Kjærligheten til seg selv, altså selvfølelsen. Ja. Fordi selvfølelsen er jo det som spiller ut i alle de andre relasjonene dine. Men hvordan er det med denne hovedpersonen, altså i forhold til altså hvor fornøyd er hun med seg selv og Ikke så veldig, tror jeg. Boka er jo veldig mye indre monolog av det hun tenker, og hun bor jo veldig mye oppi der og gå gjennom de verste scenarioene og gå gjennom de beste hele tiden. Og vi får egentlig ikke vite kanskje helt hva som er ekte, og hva som egentlig skjer. Og hun Jeg føler at hun bare prøver å lære. Mm. Er det en myte det at det å være ung er å være fri? Det virker jo som hun har en del issues, for å si det sånn. Jeg tror hun føler seg veldig fanget. Ja. Mest av seg selv, og så kanskje av samfunnet og forventningene. Og fri er jo ja, jeg vet ikke. Det er dårlig økonomisk stilt, og du vet ikke hvem som er vennen din, og ingen vil elske deg. Og ja, jeg kjenner jo til det. Og det er jo tydelig at hun sliter med det at du altså voksenlivet, det plutselig blir voksen. Og du skriver jo også veldig morsomt. Og du har en sånn ting i starten her om bunadsforsikring. Kan du fortelle litt om det? Ja, jeg fikk litt inspirasjon, for jeg skulle være i banken og kjøpe leilighet. Og da spurte jeg om jeg hadde bunadsforsikring. Det har vi jo alle, vi voksne. Ja. Så da var jeg vel kanskje en 20, da. Så jeg hadde jo ikke innboforsikring engang. Nei. Men er det et tillegg for bunadsforsikring? Ja da. Ja. Så det tror jeg betaler faktisk 250 kroner i måneden for bunaden min. Ja. Det er du der hjemme. Sjekk om du har det. Det tror jeg er lurt. Mm. For man bruker bare den bunaden på 17. mai. Ja.
Men det er en del av det å bli voksen som hun også sliter med. Ja, alle disse tingene som ingen fortalte hun på forhånd. Mm. Og så må hun plutselig deale med, ja, med bunadsforsikring. Altså for henne som bor oppe i sitt eget hode og kanskje ikke har det så greit, føles veldig massivt og stort og forpliktende, ikke ja. Minst. Det er jo det er ikke noen vanlig roman på en måte. Det er en rekke fortellinger med denne kvinnen. Men du, plutselig så i et kapittel så er det nærmest en sånn ordbok. Og da er det liksom kjærlighetsturné, for eksempel. Mm. Fortell hva det er. Nei, kapittelet om kjærlighetsturné. Det handler om hun forteller om første gang hun, eller enda første gang hun var ute på arbeidsplassen sin. Og når hun får litt for mye i seg av diverse ting, så går hun rundt på det hun kaller for en kjærlighetsturné, hvor hun egentlig bare går rundt og forteller folk at hun er glad i dem, og hvorfor. Men hun hadde nettopp begynt der, så hun skammet seg veldig over den kjærlighetsturnéen. Det ble mer som angstturné. Ja. Så det kapitlet handler om at hun tenker seg frem til hvordan kjærlighetsturnéen ville sett ut i dag, når hun nå har jobbet der en stund, og så forteller hun da om ordbokforklaringen, for eksempel med riktig rødvin, da, som er rundt kjøkkenglass og ikke en glass med stett, for det føler hun seg ikke gammel nok til å drikke. Men du er gammel nok til å være bartender. Ja. Er det derfor du er så flink med masse ingredienser her? Det var litt sånn billig poeng, men... Men er det... Du har i hvert fall, da jeg spurte, er det et eller annet med deg? Men altså, hvordan er det å være bartender? Jeg synes det er det beste. Ja, er det en fordel når du nå også er forfatter? Kanskje. Det er jo en veldig... Altså, det er en veldig sosial jobb samtidig som du tar veldig avstand fra alt og alle. Det er jo en sosial jobb på dine premisser. Sånn, når du jobber i barn, så er det du som bestemmer, og du bestemmer jo om denne samtalen er ok. Og, ja. Fortell litt nå, når du er blitt så gammel som 25, hvordan har veien vært fram til det å debutere? Hvordan har du alltid drømt om å bli forfatter, eller? Ja, det har jeg. Sånn, jeg husker da jeg gikk på barne- og ungdomsskolen, så vi begynte å skrive, hva er det vi kalte det da? Stiler. Stiler, ja. Det var det vi kalte det den gang, ja. Ja, ja, ja. I gamle dager. Ja. Ja. Så var jeg veldig glad i å skrive, og jeg ville alltid bli forfatter. Og så la jeg det på hylla noen år, egentlig. Ja. Mens ordnet det seg. Men hvordan har du kommet hit nå? Det er vel ikke bare fra stil? Altså, har du... Nei, jeg har skrevet veldig mye opp igjennom hele tiden. Men mest bare sånn rotete notater. Egentlig ikke prøvd å lage så veldig mye. Så det her var egentlig litt tilfeldig, fordi jeg hadde skrevet noen noveller som jeg gjør innmellom, og så jobbet jeg i et magasin, og så skulle de publisere noen tekster, og så var jeg sånn, jeg kan skrive. Så sendte jeg tekstene mine til henne, så fikk jeg ikke noe svar. Så jeg tenkte at da skal jeg ikke gjøre det igjen. Men så hadde hun da sendt tekstene mine til Cappelen. Ja. Cappelen Dam kaller vi det her. Cappelen Dam. Vi har en sjef som blir helt gal hvis du ikke har med dammen, så husk på det. Cappelen Dam. Da tar vi det en gang til. Vi tar det et opptak til. Nei da. Men, ja, og da plutselig så ble man begeistret her. Ja, så da fikk jeg mail av Kari. Ja. Kari Joint, som Kari er Joint, din redaktør. Ja. Fulle navn. Ja, ja. Frida Andersen. Vi skal jo bli berømte alle sammen. Ja. Og så ble det bok. Ikke akkurat da, men... Nei. Og du er også opptatt av å bruke humor, for det er veldig morsomt oppi alt litt sånn trist og vanskelig og sånn, så bruker du mye humor. Ja, det er det mange som sier, men det visste jeg ikke. Å nei, du visste ikke at du var morsom. Nei, jo, det vet jeg. Men jeg prøvde jo egentlig ikke å være det her. Nei. Så derfor synes jeg det er veldig interessant at folk sier at den er morsom, fordi da, ja, det er jeg fornøyd med. Og da tenkte jeg at du skulle få lov til å lese litt for oss. Ja. Om det da er morsomt eller dramatisk, det får folk bedømme selv. Mm. Jeg tenkte å lese innledningen først, og så tenkte jeg hoppe ut i et kapittel. Husk at du skal leve med deg selv resten av livet, du og deg selv, livet ut, til det ikke er mer liv igjen. Derfor er disse samtalene de viktigste. De samtalene du har med deg selv når du skal ta deg sammen, kanskje slutte å gråte, smile mer, være greiere, være slemmere, fremstå rausere, sove lenger, legge deg tidligere, si hva du føler, tenke før du prater, ta telefonen oftere når foreldrene dine ringer. Ta en øl mindre, ta en øl mer, ikke ligge med de slemme, ligge mer med de snille.
Ta vare på vennene dine. Heve stemmen når du har fått nok. Kaste deg ut for når du trenger mer. Jobbe mindre, skrive mer, skrike mer. Dere kommer ikke alltid til å være enige, du og deg selv. Så det viktigste at dere lærer dere å prate sammen på en måte som begge forstår. Hvilken versjon vil du leve med? Og så litt senere. Jeg kjenner det ikke, sier hun, med det ene benet opp i stolen, et annet ben enn i stad, for hun bytter på hele tiden. Klarer ikke å sitte i ro, klarer ikke forplikte seg til bare én fot, må bytte på. Strikken på håndleddet tvinnes og tvinnes rundt pekefingeren i en innøvd, perfekt bevegelse. Hun ser aldri på den, vet allerede hvordan den fungerer, hvilken vei den snurrer, alltid utover, før den går innover igjen. Strikken er svart, kanskje den alltid er svart, kanskje den er der kun for dette, for hun har håret oppsatt i en rosa strikk, en tjukk rosa strikk. Den svarte strikken er derfor unaturlig som reservestrikk, siden den ikke ligner i farge, tekstur eller størrelse. Jeg kjenner ikke, gjentar hun og tvinner strikken. Samme pekefinger, samme bevegelse, som en stressbevegelse som ikke virker stresset. Det er selvbeherskelse, stressmestring, sier hun, og stopper opp. Hørte hun meg? Hun forteller om den gangen hun var på den restauranten på det taket i den solnedgangen med vennene hans som gjør henne nervøs. Hun forteller at en av jentene poengterte fiklingen og sa at det var en form for selvbeherskelse. At hjernen trenger den kontinuerlige bevegelsen for å ikke vandre til andre steder, andre rom, andre øyeblikk. Hjernen trenger denne oppgaven for å følge med i samtalen, holde blikkontakt, ikke bli stresset og nervøs, ikke reise seg midt i en samtale fordi man ikke har noe mer å si. Men man kan da ikke reise seg midt i en samtale fordi man ikke har noe mer å si, sier jeg. Hun tvinner igjen, legger hodet på skakket, ser forvirret ut. Nei vel, spør hun, hvorfor ikke det? Skal jeg sitte der da, i den samtalen jeg aldri startet, med mennesker jeg ikke bryr meg om, og snakke om ting som ikke engasjerer meg, bare så andre skal føle seg bedre med seg selv? Skal jeg eksistere og prate og leve og puste og delta fordi du vil, når jeg ikke vil? Er det ikke da det som er egoisme? Hvorfor er jeg den usympatiske i den situasjonen? Er jeg ikke heller da den mest realistiske? Hun bytter ben, bytter hånd til høyre hånd, og det er tydelig at hun oftere bruker venstre. Hun klarer det med høyre også. Utover, utover, tilbake. Utover, utover, tilbake. Men høyre er mer genert, mer ukomfortabel. Kanskje hjernen trengte en utfordring. Kanskje hjernen er lei. Kanskje hjernen dro et annet sted, og at den sinte jenta overfor meg bare passer på plassen til den er tilbake. Men hva er det du ikke kjenner? Spør jeg. Hun trekker på det, lukker øynene, legger den uengasjerte hånden på brystet og klapper lett. Dette. Alle de andre. Jeg blir ikke lei meg på andres vegne. Jeg kjenner det ikke. Jeg får ikke dårlig samvittighet. Jeg prøver og prøver, setter meg ofte på huk og begynner å grave. Prøver å grave nedi her, ofte med begge hender. Prøver å sjekke om det kanskje er gjemt inni der, bak egoismen og sårene, og blodet og lungene og hjertet, de sier jeg kanskje ikke har. Men jeg kjenner det ikke. Men hva kjenner du da? Hun prøver å spørre meg om jeg har fått nye briller, forstå halvveis i setningen at det ikke er relevant å bytte ben. Jeg ser at hun prøver. Litt som når man spør små barn hvor de har vondt fordi de gråter uten grunn, gråter hysterisk, prøver å få frem ord mellom de dramatiske hulkene og det gule snørret, prøver iherdig å finne ut av hva som gjør vondt, men de vet ikke hva som virkelig er vondt ennå fordi de er 5 år. Og når du er 5 år, så er skrubbsår det verste i hele verden, og du har aldri blitt mobbet på ungdomsskolen eller følt deg utenfor eller blitt tvunget til å gjøre ting du ikke har lyst til, eller hatt en spiseforstyrrelse eller strøket på førerprøven eller funnet ut at han lå med noen andre eller mistet noen du er glad i eller blitt voldtatt av ekskjæresten eller gått i terapi fordi du virkelig ikke har noen som helst anelse om hvem du er eller hva du har lyst til eller hvor det gjør vondt. Du bare vet at det gjør vondt et sted og at du kanskje trenger plass til. Skjønner hvorfor. Ja, man skjønner hvorfor noen syns du er veldig morsom da. Hvordan er det? Er du i gang med noe nytt? Ja. Så bra. Ja. Gi en kjempeapplaus til Frida Andersen. Takk for nå.